president. Jeg vender tilbake til et element i statsråd Barth Eides engasjerte innlegg fra denne talerstol tidligere i dag, der statsråden reklamerte for grønn bok, en nyskapning som også kalles klimabudsjett. Nå står det ikke det på omslaget, det står regjeringens klimastatus og plan, men la gå. Et budsjett i vanlig forstand jo en bindende aktivitetsplan, hvor det mulig å ettergå post for post om man har lykkes, om man har hatt den aktiviteten som skal til. Slik sett så svarer jo ikke klimabudsjettet til merkelappen. Den inneholder en del utdrag, interessante utdrag fra særdepartementene. Men det jeg særlig finner interessant, president, det beskrivelsen av et nytt klimastyringssystem som inntatt i dokumentet på side 9. Og så i mangel av forpliktende tallstørrelse så står det en del om organiseringen, som jo også en del nyskapning og nybrottsarbeid. På side 13 så heter det at, sitat, Klima- og miljødepartementet har det sektorovergripende ansvaret for klimapolitikken, men ansvaret for å utvikle og implementere mange av de viktigste grepene for å få utslippene ned ligger i andre departementer, sitat slutt. Det jo interessant, president, at Finansdepartementet, som sammen med statsministerens kontor i stigende grad gjennom de siste årene, egentlig de samordningsinstansene man har i regjeringen. Dette at man samordner på tvers av sektorer, betyr jo at man har makt til å tvinge to departementer til enighet, der de måtte ha motstående interesser. I så henseende det jo ikke en liten forvaltnings- og forfatningsmessig omveltning vi vitne til, president, i det klima- og miljøministeren jo da blitt overordnet både Finansdepartementet og også SMK da, i disse spørsmålene, hvis man skal ta disse ordene for pålydende. Og det bør man jo gjøre i et dokument til Stortinget. Og det kan jo også være. Nå det ikke sikkert at Vedum, vår gode finansminister, har lest detaljene her. Men vi har jo også merket oss at statsministeren i en opplysning av 7 prioriteter ikke hadde med klimasaken, så jeg regner med at også statsministerens kontor blir informert etter hvert om dette klimastyringssystemet, som da har gjort statsråd Barth Eide til den sektorovergripende samordner av høyeste rang. Nå kan man jo si at dette en lek med ord, men det ikke det, president, fordi hvis man går inn og leser den organisatoriske beskrivelsen, så har noen av oss såpass lang erfaring med organisering både av budsjetter og innsatser fra offentlig sektor, at veldig mye av dette fremstår som både uklart og uavklart. Og det jo uheldig for klimapolitikken, president, at man på den ene siden sier at den nå skal ramme inn all politikk. Det jo fullmaktene til statsråden selvfølgelig, som han begeistret for. Men når det da gjelder denne bruken av ansvar, delansvar, implementeringsansvar, så oppløser det seg i noe som noen kunne falle på å sammenligne med et veikart for kaos, et veikart for uklarhet, et veikart for ansvarsoppsplitting, og egentlig en fluktrute ut av ansvar, når man etter hvert konstaterer at dette en ineffektiv fordeling av arbeid, som gjør at man ikke når klimamålene slik som beskrevet. Dette en stor bekymring, også fordi det gir anledning til nettopp å rømme unna ansvar når det så beskrevet så diffust. Men da vet vi i hvert fall at vi får henge ansvaret når den tid kommer på det øverste ledd, som da for tiden statsråd Barth Eide.